Ro. Beintungt. Ja vel, god morgen. I dag er jeg tilbake i Jegersberg. Planen i dag er å sykle opp til den omvendte båt. Og så videre til Skråstadvarden for å få med seg Mortens nedtur. Og så tilbake samme veien. Det er en ganske god tur. Man får med seg mye gøy. Så det blir nok artig. Traff jeg riktig. En fin liten oppvarming. Da tar vi turen ned fra den omvendte båt mot Skråstadvarden. Denne transportetappen mellom omvendte båt og Skråstadvarden er ikke veldig preget av flyt. Her husker jeg ikke. Kan man ja se. Nei, det er ikke veldig mye flyt rundt her. Men det er mange gøye små partier, sånn som dette her. Sweet. Hvordan var dette igjen? Her er det jo bare røtter. Det her var spicy. Det her var veldig spicy. Fytti grisen. Bare kjør på. Nei. Sist jeg tok den, så kjørte jeg bare helt bort til enden, og så trillet ned der. Men da var det tørt. Men det denne traversen mangler i flyt, det tar den litt igjen på tekniske utfordringer. Og det er jo veldig gøy å bryne seg litt. Sånn som den forrige der jeg måtte gå. Hele 3 forsøk på så sketchy opplegg som det der. Hvis ikke det skjer noe på 3 forsøk, så lar jeg være. Jeg kan heller hjem og tenke litt på det til neste gang. Klare å plassere hjula riktig og ha riktig tyngdepunkt, det får man heller øve på plasser som ikke er så høy konsekvens. Oi. Den trodde jeg at jeg hadde. Sånn, ja. Det var bedre. Det var mye bedre. Oi.
Her et Crux T. Det vet jeg ikke om jeg skal ta i dag. Jeg har gjort det når det var tørt, men jeg vet ikke om jeg tør i dag, altså. Ned her, mellom de to, og mellom her. Over denne. Nei, ikke i dag. Oi, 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 oi. Her har vi Skråstadvarden med masta. Det blir ikke noe hverken kom eller PR i dag. Det er helt sikkert. Kula, det er ikke lett å modulere. Det her er altså Mortens nedtur. En av de lengste og beste. Nei, søren ta. Dette er altså, som jeg prøvde å si, en av de lengste og en av de beste nedkjøringene i Kristiansandsområdet, synes jeg. Men den er ganske teknisk til tider. Enkelte steder her på denne stien så må man ha god bremsekontroll. Sånn som der jeg måtte gå av i stad. Søren ta. Det er så unødvendig. To over styret på samme tur. Hva er det som skjer? Jeg liker liksom å være i kontroll. Nå har jeg gjort noen par dumme valg her. Må være mer bevisst på det bak hjulet mitt. Den sklir så for lett, spesielt på rot. Det er jo utrolig amatørmessig å ikke klare å huske på det. Det er gøy da. Dette her. Nå tror jeg stigen går over til veldig steinete utforming. Jo! Det er så gøy. Er det mulig? Fantastisk.
Ok, nå kommer det også noe mer røft. Nå skal jeg ta det rolig. Være konsentrert på ekte. Ro. Det var beintungt. Skjer? Hva er det som skjer i dag? Det er plutselig en sånn rar dag. Jeg har ikke tatt setet ned heller, ordentlig. Ikke akkurat barndomstime. Her er det bare noe barndomssti. Ops. Oi. Her er jeg på Lian. Så er det bare å snu og opp igjen. Da begynner turen tilbake til omvendte båt. Hva er det som skjer i dag? Jeg skjønner ikke greia her, altså. Det viser seg tydeligvis at man kan ha en off-dag uten å egentlig skjønne det. Ja. Jeg blir nervøs for den neste biten også nå. Når det er sånn det skal være. Jo, det gikk fint. Det vil ikke Bakul være med på. Du reiste helt sin egen vei. Oi. Det ble godt høyt. Jeg er blitt nervøs. Æsj. Trenger vi en
flere positive opplevelser. Sketchy. Nå er jeg veldig, veldig sketchy her. Så her er en omvendt båt. Med utsikt over hele Kristiansand. Da er det ned fra omvendte båt. Østligste stien. På den første delen så er det mulig å tråkke seg blå hvis man orker. Det gjør ikke jeg. Det her blir forhåpentligvis og sannsynligvis siste tur på denne her sleieren. Forhåpentligvis så får jeg tilbake bakhjulet mitt til min sykkel. Det som er ødelagt på Sjusjøen i november. Det har gått 3 måneder. Og nå skal det visstnok være sendt tilbake endelig. Nå begynner det gøye. Jeg gleder meg til å komme tilbake på egen sykkel. Det skal bli bra. Wow. Det er så gøy. Den eter opp den sykkelen her. Det partiet som kommer nå er definitivt en av mine favoritter. Her i Jegers. Først er det masse store stein. Så ned mot slutten så blir det høyhastighet rotmareritt. Det er gøy. Ulempen er at nå er jeg helt utslitt. Så det er grusomt tungt. Nei, søren ta. Den må jeg ta på nytt. Prøver vi igjen. 1, 2, 5. Oh yes, yes. Så rått. Det er så gøy. Vatt.
hei. Å, det er så vilt bra. Ops. Vilt bra og vilt tungt. Jo. Åh. Oi, oi, oi. Nå er det vel egentlig på tide å avslutte her. Komme seg hjem. Det er litt fascinerende, den mentale biten av terrengsykling. Startet i dag, så var jeg forberedt på at føret kunne være litt kjipt. Forberedt på hva som kunne eventuelt skje. Men vanligvis når man sykler, så begynner man gjerne litt sånn her tentativt. Så blir man mer og mer sikker etter hvert. Men i dag så begynte jeg noe relativt sikkert. Så har selvtilliten og alt det der bare sunket rett i dass. Trolig hva noen krasj kan gjøre. Men uansett, det her var Jegersberg. Feil side. Tusen takk for at du har sett på.